Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to nattaklemmer, ikke en, sier hun. Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to nattasanger, ikke en. Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to foreldre, ikke en. Hvorfor kan dere ikke bare være sammen? Dere sier dere er så gode venner. Dere sier dere bare vil mitt beste. Jeg er viktigst. Hva skal vi gjøre når jeg vil ha ett rom, ikke to, sier hun. Hva skal vi gjøre når jeg vil ha én ferie, ikke to? Hva skal vi gjøre når jeg trenger én å kjefte på, én å få kjeft av? Hvorfor kan dere ikke bare klemme hverandre? Er det så vanskelig? Er det ikke bare å bestemme seg? Det er det dere pleier å si. Og hva skal vi gjøre når jeg vil ha den pyjamasen, ikke den? Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to natteklemmer, ikke én, sier hun. Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to nattasanger? Hva skal vi gjøre når jeg vil ha to foreldre, ikke én?